Tilpasset lederskap handler om å møte speiderne der hvor de er, og tilrettelegge for at alle skal oppleve læring, mestring og glede. Rundt våre lærbål er det plass til alle. Tilpasset lederskap er å lære speiderne å kjenne. Det kan være å tilpasse oppgaver og aktiviteter til speidernes alder og interesse, eller å gi en ekstra utfordring for å sørge for at det ikke blir kjedelig. Som leder i en speidergruppe møter du ulike barn og unge med ulike behov. Noen i din gruppe kan derfor trenge din støtte eller din oppmerksomhet litt ekstra. Det er noe mange ledere har erfart ved å ha en urolig speider i gruppa, en som faller litt utenfor fellesskapet, eller en som trenger at vi tar hensyn til fysiske forutsetninger. For mange holder det at du som leder planlegger oppgaver og aktiviteter godt. En aktivitet må kanskje tilpasses for at alle skal oppleve mestring, eller du kan ta noen lure valg i sammensetningen av grupper. Andre kan ha behov for en ekstra individuell beskjed, forutsigbarhet og faste rutiner. Noen har også et ekstra behov for å bli sett. Da handler det først og fremst om å være oppmerksom og rose han eller henne hvis de gjør noe bra. Har du struktur og planlegger godt, og i tillegg ser den enkelte speider, har du et godt og trygt tilpasset lederskap. Noen barn og unge har behov for ekstra oppfølging og tilrettelegging. Rådfør deg med de andre i ledergruppa, eller ta kontakt med foresatte dersom du trenger hjelp for å tilrettelegge for noen i din gruppe. Bruk god tid på relasjonsbygging. Gode relasjoner bidrar til forutsigbarhet for speiderne. Noen barn lever med mye uforutsigbarhet til daglig. Da vil du som speiderleder spille en viktig rolle som trygg og voksen omsorgsperson. Husk at det tar tid å skape tillit og trygghet. Gode relasjoner vil være en investering som kan være avgjørende dersom det oppstår vanskelige situasjoner hvor du må sette tydelige grenser. Prøv å gjøre avtalene med speideren selv. Ikke vær redd for å spørre om han eller henne har forslag til hvordan du som leder kan hjelpe, eller hva som kan gjøre det enklere å delta i aktivitetene. Vær tålmodig. Dersom avtalen ikke fungerer, handler det om å beholde roen og prøve en gang til. Det er ikke alle barn og unge som er vant til å bli spurt hva de ønsker eller hva de trenger å støtte. Dette er noe dere kan øve på sammen. Speideren skal være en plass for alle. Vi ønsker at våre ledere jobber aktivt med å tilpasse sitt lederskap. Som speiderleder kan du delta på kurset «Barn med spesielle behov». På dette kurset lærer du mer om tilpasset lederskap, forebyggende tiltak, og du får ressurser og verktøy. Bestill kurset til din gruppe eller krets, eller se når det arrangeres neste gang i arrangementoversikten på kmspeider.no.